Men da kan du sjekke om jeg syns i bildet. Kan du sende snap? I am not your assistant. You are now. Du skal legge ut bildet, at du bare er filmer. Da må jeg zoome litt ut, liksom. Men for det som ser ut. Ja, det er to ting jeg kan. Det er rett å ta, og så er det drops. Hva er det deg, altså? Og velkommen til Kvalitmuffen. Du skal ikke si noe mer? Nei. Har ikke jeg løkkegg? Hæ? Ok. Begynner vi bra, da. Ja, men jeg trenger bare... Hvor mye XP får man av en Volvo? 500? Kan du fortelle hva 600? Det skal gjøre, ærlig? Jo, vi skal... Vi skal ha Volvo Pokémon, og jeg trodde jeg hadde løkkegg. Men det har jeg jo ikke. Så det dret seg. Men, er det 500 per evolv? Da må jeg nesten bare kjøre i gang, så kanskje jeg leveler, for man får en løkkegg i 22. Hører noen ligger på dos, så får jeg ikke si det. Ja, men da bare tar jeg evolven noen weedles da, så ser jeg om jeg får noe. Skal jeg delta? Det er lov å være sosial. Fortell en vits, liksom. Det er moro. Ja, det var en gang en liten weedle. Som ble til en... Schnidl? Schnidl? Kakuna. En schnidl. Litt en schnidl. Ah, det er skikkelig kjipt. Det er ikke ofte jeg evolver uten løkkegg, ass. Men hvorfor har du ikke kommet til 22 nå? Jeg trenger liksom fortsatt... Ganske mye. Tre evolves til. Da er jeg nesten ferdig med evolver før jeg kommer til løkkegg. Hvis det er det er feil. Det er superfeil, men jeg tar evolver Pidgey og sånn, som det er ikke så spennende å se på. Oi, jeg fikk en sånn Pidgeotto. Pidgeotto? Det er ikke hver dag. Har du ikke fått den til? Det er vel en det man får, da. Man... Evolve. Evolve. Men de har kortene tida på den animasjonen, da. Ja, det går mye fortere nå. Før så tok det liksom et halvt minutt, liksom. Nå går det jo på 5 sekunder, 10 sekunder. Daniel skal evolve Magikarp. Gyarados. Gyarados. Jeg skal evolve en Rattata. Elvolve. Jeg får jo ikke noe XP. Rattata. Hvorfor får jeg ikke noe XP? Kanskje ikke funker, jeg vet ikke. Jeg tror jeg får XP i hvert fall, jeg kan jo vanlig se. Har dere lyst til å se på meg Evolve en Rattata? Jeg har fått 6000 XP nå. Skal vi se på at du har Evolve Rattata? Ja. Vis det til kamera, da. Det blir sikkert bra. Jeg lurer på hva det blir, jeg. Jeg husker ikke helt det. Jeg har ikke gjort det før, jeg. Oi! Raticate! Jeg har en jo, bra siden. Jo, nå er jeg 22. Altså. Joho! Nå skal jeg ta min drowsy. Jeg fikk ikke løkkegg! Oh my god! Det er litt kjedelig. Ja, men, hvis det hadde gått noe bytte, skulle du fått det etter meg, men det går jo ikke. Tuller du meg? Men skal jeg fortsette å evolve da? Har du noen coins jeg kanskje kan kjøpe? Noe, sånn. Hvis du har samlet coins fra... Battles. Nå har jeg bare 15 Pokémon av Volvo uansett. Jeg har bare 15 Pokémon av Volvo. Ja. Fy, som du vil. Ah, jeg er nesten nok til å kjøpe løkkegg. Oi, den er nettopp Evolva. Evolva er den beste jeg har hittil. Screw it, jeg kjøper løkkegg. Gjør du det? Ja. Åh, så gjorde jeg ikke det før jeg begynte å holde dette. Nå har jeg tatt 3000 XP allerede. Oi, se her. Når man skal kjøpe, skal man bare gjøre sånn. Det kan jeg gjøre også. Åh, ja. Nå bare... bruker jeg penger for å lage en video. Ikke gjør det, kids. Don't do it. Play for free, don't pay. Play for free. Ja, men det er teit å betale for å liksom... Don't do drugs and play for free. Nå håper jeg det egget funker da, eller så griner jeg i hvert fall. Jeg kan ta en Magnemite da. Jeg skal bare beskjedde deg nå. Oi. Asj. Asj, lenger du tunga, vet du. Jeg vet ikke hva det blir for noe etterpoeng. Det blir Cloyster. Ja. Den er egentlig ganske bra, tror jeg. Ja. Må du ikke ha 50 for å evolve den? Jo, jeg hadde 50. Se på den da. Se hva det ser ut som. Se på den der, Ole. Var ikke den fin? Mhm? Var ikke den fin? Nei, jo da. Den hadde jeg ikke fra før, vet du. Har du ikke? Nei, nå er den da. Så da får jeg ekstra ekstra. 1071. Hæ? Det er ikke så bra, da. Den er litt bra. Ja, jeg får min... Magneton. Jeg skal gjøre den etterpå, altså. Oi, sorry. Du! Ikke bråk i videoen, men... Se på kakevideoer, skjønner du. Så det er ikke så lett, da.
smeller på med en stager. Du skal bære en keg. Og du gjør det akkurat for likt, ser du det? Det er fancy, da. Oi, han snurrer her, vet du. 12-29, det er ganske bra. Damn! Innenfor det. Åh, Eevee. Hva er det du håper blir det? Jeg skal kalle den Raider. For jeg vil ha vann. Du vil ha Paran? Ja. Men har ikke du gjort det mange ganger nå? Jo, men det funker fortsatt. Funker det fortsatt? Jeg tror det. What? Let's check it out. Med prøver for en Raider. Eller er det Vaporeon? Ja, Vaporeon. Ja. For du har gjort det over 3 ganger. Du har gjort det på alle, liksom. Ja, jeg har gjort det 4 ganger, tror jeg. Nei, det funker ikke. Det funker ikke lenger. Nei! Nei, men da vet du det. Slipper jeg å tulle med det. Ja. 1168. Det blir jo aldri så bra, den der. Ja. Tenk å kalle en Raider, men ikke er en Raider. Åh, Oda, du må være sånn du kjører bil etterpå. Kan jeg det? Du kan prøve bilen. Kan jeg prøve det, Daniel? Mm. Da skal jeg prøve ta med pappa. Eller, ja. Nei, men du må prøve på parkeringen. Ja, men Erling, vi tar med en voksen. Vi tar med en voksen. Vi må være med en ansvarlig voksen. Det er sant. Vi skal alltid ha med voksen. Når man øvelseskjører, så må man ha en som har lappen og har hatt den sammenhengen i over 5 år. Stemmer. Så kan Oda kjøre. Og så den her, den kanskje jeg skal spare den. Eller skal jeg ta den nå? Mjau? Ja. Ta mjau. Nå skal jeg få persien. Persian. Jeg vet ikke om du uttaler det. Persian. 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 Men jeg har den fra før, men jeg håper den blir høyere. It's gonna be high, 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 high. Oda tror ikke at det er gøy å se på evolving. Skjønner ikke det. Nei, ikke si... Nei, ikke ta det. Det er jo kjempegøy. Ikke ta det med. Oda er slem. Nei, nei, nei. Jo. Slutt nå. Jeg mente det ikke, jeg tullet. Oda er grei, det må følge Oda på Instagram. Følg meg. O-D. Det er link i beskrivelsen, så slipper du å huske navnet. O-D-C. Punktum SK. Odsk. Jeg skjønner jo fortsatt ikke. Hvorfor heter du det? Ja, den er så skummel. ODC er for Oda Cecilia. Punktum er for at det skal se estetisk riktig ut. Og SK er for Skilnes. Det er så teit. Du er teit. Hva sa du nå? Estetisk. Riktig. Ok. Jeg er i hvert fall level 22 nå. Nå evolver jeg nesten 40 Pokémon. Så? For jeg fikk mange flere steder. Eller hvor mye var det jeg sa i sted? Nei, da er det 35 da. 35 Pokémon. Men jeg har bare 15 med Volvo, det er ikke noe spesielt bra. Men Daniel skal evolve Gyarados etterpå, så da skal jeg filme... Ikke evolve Gyarados. Jeg kunne egentlig ha suttet ved siden av skjermen her, vet du. Det kan du gjøre etterpå. Det skal vi gjøre etterpå. Daniel skal spare noen bra. Nå skal vi filme skjermen her, det blir gøy. Dere må kommentere deres beste Pokémon i kommentarfeltet. Det må dere gjøre. Nå skal jeg vise dere mine beste etterpå, de er ikke så veldig bra, men det er noe da. Det er bedre enn Oda. La oss bare si at ingen blir bedre enn meg, enn mine. Veldig spennende på hva som kom nå. Ja, nå kommer det noe greier, vet du. Er du Elvolve? Jeg fikk sju. Elvolve er en dårlig dubbel. Elvolve. Krabby er litt spennende på, faktisk. Er det? Han kan bli ganske bra. Siden vi er en av de bedre. Kan det evolve Slowpoke også? Jeg kan det, skal jeg spare den til et år, eller? Ja. Jo. Den her, den er litt spent på faktisk. Nidorina. Shit, den kommer til å bli dritbra. Jeg håper det, altså. Den er ganske høy nå. Og så har jeg jo 100 candy. Har du smakt sånn? Er det maiskolby? Nei. Hvorfor er det? Hva er det? Nei, det er sånn der, ja, jeg vet. Jeg har ikke smakt det. Jeg har ikke smakt det før, altså. Bari? Åh, jeg har sykt lyst til å dra dit. Da gjør vi det, Erling. Skal vi gjøre det? Vi gjør det. Jeg vil også være med da, kanskje. Nei. Jeg får ikke lade være med. Da skal vi vlogge Paris-tur. Det er bare meg og Erling. Første. Ja, du kan være med du også. Fysur, hva er det? Det. Jeg synes liksom at jeg fortjener meg med, kanskje, da. Nå skal jeg holde med en Drowsy. Drowsy. 1202. Hypo. Nå tror jeg faktisk ikke jeg kan holde med for deg, da. Men det passer bra for sånn at jeg skal begynne å... Det var en liten nedtur, men la oss se på... Da må du skynde deg hvis du skal sette deg der, for jeg må passe på med løkkeegg, vet du. Du har en halvtime. Vi har suttet her i 10 minutter. Lang tid, for... Nå skal jeg bare vise frem det beste her. Når dere ser, så har vi Daniel her. Han er 14.59. Grunnen til at han heter Daniel er fordi det er Daniel, hvis dere ikke visste det. Og så er det Oda der. Det har dere kanskje skjønt nå. Du har en som heter Oda også? Nei. Nei, det har jeg. Altså, nummer to er... Golduck, 1360. Og så har jeg fått Starmie, den fikk jeg i stad. 1229.
Og så Tentacruel fikk jeg i sted. Hypnoen var også ganske bra. Jeg fikk jo faktisk Magneton, Jolteon, Tentacruel, Starmie og Hypno. Det er sånn fem nye på topplista. Og Kingram blir 1019. Nei. Så ble jo noen bra da. Men jeg fikk aldri klekka det egget heller. Men ja, 15 000 XP fikk jeg. Det er jo ikke så mye. Det er litt da. Var det verdt 11 kroner? Var det det? Mm. Tja. Men nå har jeg ikke mer plass på telefonen til å ta opp heller, så det passer egentlig bra. For nå skal Daniel evolve noen ting, så vi skal ta og se på det. Dette er da skjermen til Daniel. Som nå skal evolve... Nei, du skal ikke evolve den. Nei, ikke akkurat den, skal vi se her. Du er veldig mørk da, eller? Takk, du også. Vi tar de... På Nyta, Slowpoke, Nidorina og Eevee. Er det dem? Nei, du skal... Ok, det er Vulp... Begynner vi på Nyta. Skal du gå gjennom hvem det er først, eller? Er det Vulpix? Det er Vulpix, ok. Og så er Ekans. Og så er det dem. Og den. Peiling. Da begynner vi på Nyta. Navna står under her. Da trykker vi på den. Da trykker vi på der. Bang. Så yes. Grelt. Nå er jeg sykt spennende, hyggelig. Bam, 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 bararam. Se på den da. Det er greit. Jeg synes den er innenfor. Fin, så. Og så tar vi Slowpoke. Men jeg har ikke sett hvordan den ser ut. Så fornøyd. Det er den som får skarl på ryggen. Ja, men jeg har ikke sett hvordan den ser ut. Nei. Jeg har bare hørt at du har snakket om den. Ryktene går. Ja, ryktene går. Man... Oi, se der. Oi. Ja, den har fått en liten bokpiss. Blir den tatt i rumpa? Nei. Nei, da. Gud! Den har liksom fått en liten kompis. 15-60! Det ble ganske høy. Damn! Det er spennende hva de andre blir. Slow bro. Skal vi ta... Ekans? Ekans? Jeg vet egentlig ikke hvordan den ser ut ellers. Det her ble en... Det her ble en... Nå ble jeg så distrahert her. Han blir jo akurab, nei. Åh, se på den da! Åh. Den har jeg ikke sett på, den var kul. Kobra, Abrak, Abrok, Abrok! Kobra, Abrak. Abrok blir det. Den ble dårlig. Arbok bare. Ingen av oss klarer å si det. Arbok. Den ble rass. Den ble dårlig. Da er det Nidorina igjen da. Nei, vi venter med Nidorina. Hvem er det da? Vulpix? Så er det Cubone eller Eevee? Cubone? Cubone. Bam. Det vet jeg heller ikke hvordan den blir. Bam. Tror jeg. Jeg tror ikke jeg har den. Jeg synes titlen på telefonen er på videoen til å være at han evolver en Magic Harp. Han evolver en Magic Harp! Ja, men for det krever jo mye å gjøre det. Den ble nesten lik. Den ble ordentlig fin. Den er jo helt lik nesten, da. Hva heter den for noe rart, da? Ja, det er spent på, jeg vet ikke. Han ble litt større, bare. Marowak. Marowak. Marowak, 2017. Ja, det er best. Skal vi ta Vulpix? Nei, vi venter med den. Ja vel. Vi tar Eevee, kanskje. Eevee? Wapow! Wapow! Hva satser du på? Ja, det er egentlig litt samme for meg, altså. Jeg har en ganske bra Vaporeon, så det kan bli en annen. Oi, oi! Det ble en Vaporeon. Ai, han fikk den for den. Den er bedre enn den forrige, men det er... Han er sikkert 1300. Oh my god! Ja, jeg tror ikke den er bedre enn den jeg har. Det er jo dritbra, da! Vent litt, jeg. Skal vi se. Herregud. Nei, den slår akkurat ikke den. Den slår ikke deg. Yes! Herregud. Men det er sykt bra da. Er det enda for det? Beste jeg har, sånn 1200 liksom. Nei, 2400 altså. Ok, da flytter vi oss over til... Vulpix eller Nidorina? Vulpix. Prekas aldri Vulpix. Han blir rustig. Det blir jo ikke det. Han blir... Nei, han blir Ninetales. Har du sett noe så fantastisk, ja? Åh, det er Ninetales, det er Naruto! Naruto? Sier det da! Ninetales! Nihalefuglen? Nei. Ok, er det Nidorino da? Nidorino. Er det Magikarp til slutt da? Jeg er veldig spent, ja. Jeg er veldig spent på hva den her blir, for jeg vet ikke. Det blir Nido Queen. Er den svær? Den er svær. Er den svær? Den er massiv. Er den bra? Med BH! BH! Nido Queen. Det er noe sånn som man bruker når man skal ha på seg en ballkjole og sånt. Ja! Den ble kjempelav! Den ble kjempelav!
Dø! Det er bedre enn noen av dem jeg har. 100 candy brukte jeg på den greia der. 100 candy brukte jeg på. Klag, klag. Og Magikarp. Vi krysser alle fingrene dere har. Jeg bekrefter at Oda krysser fingrene hennes. Er vi klare? Krysser tær nå, jeg til og med. Jeg også. Trykk på gjest meg da. Kugen min. Trykk på gjest da. Trykk på gjest. Kjør! Se, han ligger og spreller. Og han splasher, vet du. Åh, det er jo... Åh! Ser den sånn ut? Blir vet du hva, hvis det mitt er dårlig... Se, hvis det mitt er gråten! Han er sikkert dritbra. Nei. Kom igjen, kom igjen. Det er bra at du er glad, ass. Gå nedover, jeg må se på... Det er jo ikke bra. Gå litt ned. Nei, det er ikke så bra. Det er ikke så bra. Det suger jo. Du har den i hvert fall. Det tok deg bare hvor mange måneder å få alle candyene. Det tok ikke så lang tid, det tok 2 måneder. 2 måneder. Han har 3 år. Han har 3 år, så han har ikke bedre å gjøre. Skal vi se hvor høyre kan bli hvis jeg power up? Ja, power up. Power up. Power up helt deg. Han ble kanskje 1800. 1788, jeg gjetter 1800, så det er... I 1788, da var det mye fest og forferdelig her. I 1788 så var det industriell revolusjon for full pup. Men jeg liker å se den her. Nå er det den beste Pokémon min, da. Er det? Det er det, vet du. Men du fikk noe bra, da. Ja. Yes. Da blir det full knæsj. Full knæsj. Jeg glemte å trykke på record, Jona. Jeg glemte å trykke på record. Sånn, nå kan dere si hvor dere har shoutout. Følg meg på Instagram. O-D-C. Punktum S-K. Jeg gjentar O-D-C. Punktum S-K. Legger ut veldig fine bilder. Yeah, that's Oda. Daniel. Instagram. Daniel Gabrielsen. Rett ut. Yeah, nice. Det ble en litt sur video, kanskje? Litt sur video fordi du var med Oda. Survideo heter det. Sur video. Du bare ligger der og drar deg, Oda. Nei. Hva er det du prater om? Hva prater jeg om? Nei, men vi har... Vi avslutter det her! Det var ikke langt du så fløy! Hva føder du nå? Jeg føder! Hva føder du nå? Føder du en baby? Jeg snakker litteratur i babyen til Martin nesten! Hæ? Husker du ikke det Trine sa at han fødte en litteratur i baby? Nei! Skulle lese opp diktet sitt. Ja, men da sier vi takk fra studio. Nå som vi har fått en sånn studio-mikk og hele pakka. Så må dere huske å like videoen, kommentere og abonnere. Dere må kommentere deres beste Pokémon. Fordi jeg håper dere har bedre Gyarados enn den der greia som Daniel fikk. Som bare var et eller annet ræl. Nå er det noe med 1788. Jeg håper dere har bedre enn det. Kommenter den nedenfor. Kommenter også om dere vil se flere videre med de to grellingene her. Yeah! Bye bye! Æsj, du er så ekkel, Oda!